Venner, vår lifehack nå er tren regelmessig. Ta deg ut. Det er viktig for kropp og sinn. Å lese seg opp om denne lifehacken har vært både fascinerende og overraskende. For ikke visste jeg at fysisk aktivitet har så mange gode effekter. For om du leter etter en magisk ting som kan forebygge de fleste livsstilssykdommer, gi deg et lengre liv, bedre humør, dypere og bedre søvn, en sprekere kropp, mer energi og overskudd, bedre hukommelse og konsentrasjon, samt redusere stress, depresjon og bekymring i hverdagen, så finner du alt dette i fysisk aktivitet. Dr. Mark Tanopolsky skrev det så voldsomt som dette i Time Magazine. Om det fantes en medisin som kunne gjøre det samme for menneskets helse som fysisk trening kan, så ville det være det mest verdifulle legemiddelet som noensinne er utviklet. Mange av oss trener fordi vi synes det er gøy, eller vi har en trent og ivaretatt kropp, men om ikke det er motiverende nok for deg til å leve ut lifehacken om å trene regelmessig, så la meg legge frem noen av de andre gode effektene. For det første, bedre hukommelse, konsentrasjon og intelligens. Når man trener, så produseres nye hjerneceller i hippocampus, som er senteret for hukommelse, noe som gjør at den vokser. Det forbedrer hukommelsen og øker fokus og konsentrasjon. I nyere tid har en del forskning blitt gjort på dette, spesielt på skoler. Det viser seg at om man senker antall timer med fysisk aktivitet for å ha flere timer fag, så synker læringsutbytte. Hvis man derimot har færre timer med fag og flere timer fysisk aktivitet, så skårer elevene høyere i fagene. Læringen og konsentrasjonen øker. Du blir altså bedre i matte av å jobbe 4 timer med det og ha 1 time fysisk aktivitet enn å ha 5 timer matte. I Nebraska ble 12 000 skolebarn studert. Og resultatet viste at de med god kondisjon skåret bedre på matte og engelskprøver enn de med dårlig kondis. Når man så undersøkte hjernen til disse 10-åringene, så viste magnetkameraet at hippocampusen var større hos de med god kondisjon. Et av hjernens absolutt viktigste områder var altså større hos barn med god kondisjon. En forskjell som også fikk utspill er at disse skåret bedre på hukommelsestester. Men ikke nok med det. For dette slår også ut på intelligensen, altså vår IQ. For i en lignende undersøkelse så ble 1400 eneggede tvillinger testet. I en del av tilfellet så hadde den ene tvillingen langt bedre kondis enn den andre. Som eneggede tvillinger så bør de ha omtrent den samme IQ-en. Men det hadde de ikke. Den tvillingen med god kondisjon hadde påfallet høyere skår på IQ-en enn den med dårlig kondis. I sin bok om moderne hjerneforskning så skriver overlege Anders Hansen: forskning viser tydelig at hukommelsestrening, sudoku og kryssord ikke er i nærheten av å gi hjernen den samme positive påvirkningen som regelmessig fysisk aktivitet. Hjernen ser merkelig nok ut til å være det organet som styrkes aller mest når vi beveger oss. For det andre, bedre humør, mer energi og mindre tunge følelser og stress. Trening har en positiv effekt på lykkehormonet serotonin, som løfter humøret vårt og får oss til å føle oss bedre. Det fungerer også som en demper på stress, depresjon og angst. Å bevege seg er den beste måten å redusere stress på, og det er den samme effektiviteten mot depresjon som medisin. Det forløser også mye energi og gir et overskudd og en større utholdenhet i hverdagen. For det tredje, bedre søvn. Produksjonen av søvnhormonet melatonin øker, noe som gjør at man fortere faller i søvn, man har færre oppvåkninger og sover dypere. Så søvnkvaliteten styrkes. Og for det fjerde, det er helsestyrkene. Regelmessig fysisk aktivitet gir bedre kondis, økt muskelstyrke, bedre leddfunksjon
økt bevegelighet og et sterkere immunforsvar. Ifølge Helse Norge har fysisk aktive personer omtrent halvparten så stor risiko for å dø av hjertekarsykdommer som sine stillesittende jevnaldrende. De skriver blant annet at fysisk aktivitet er et viktig og veldokumentert virkemiddel i forebygging og behandling av over 30 ulike diagnoser og tilstander. Blant annet depresjon, høyt blodtrykk, diabetes type 2 og visse typer kreft. De fremlegger også beregninger som viser at en fysisk aktiv nordmann i 30-årene kan få 5 år med økt livskvalitet uten sykdom og økt velvære, samt 3 ekstra leveår sammenlignet med fysisk inaktive. På grunn av disse 4 grunnene og mange flere, så anbefaler Helsedirektoratet oss å ha minst 150 minutter per uke med moderat fysisk aktivitet. Der alt utover det gir ytterligere helsegevinst. Om du ikke er vant til å trene, så ikke start for hardt. Og finn noe som du synes er moro. Lifehacken i hvert fall gitt. Tren regelmessig. Ta deg ut. Det er viktig for kropp og sinn.